President, 4 av 5 innbyggere er sin egen bolig i Norge, noe som er den høyeste eierandelen i Norden, og blant de høyeste i verden. Kjøp av egen bolig er den største enkeltinvesteringen vanlige folk gjør, og boligkjøp utgjør en langsiktig og kostbar investering for forbrukeren. Dette betyr at det er viktig med gode forbrukerrettigheter ved oppføring av nye boliger. Men samtidig må vi passe på at vi ikke har et regelverk som er innrettet slik at det går utover boligbyggingen. Ifølge SSB ble det i 2012 registrert igangsatt bygging av 30.189 boliger. Et betydelig antall. Likevel bygges det for tiden ca. 10.000 boliger for lite i Norge per år. Etter vårt syn så er ikke dagens garantiordning ved byggefeil verken god nok for forbrukerne eller den mest hensiktsmessige i et utbyggings- og næringsperspektiv. Bestemmelsene i bostadsoppføringsloven om garanti for oppfylling av avtalen ble endret i 2010, president. I korte trekk ble garantitiden utvidet fra 2 til 5 år etter overtagelse av boligen, og størrelsen på garantien ble økt fra 5 til 10% av vederlaget. President, både byggenæringen og Høyre advarte den gangen mot at endringen kunne virke uheldig for næringsaktørene i byggebransjen, fordi det kan skape egenkapital og lånevanskeligheter. Som en følgende nye ordninger er egenkapitalkravet til bedriftene i realiteten firedoblet, fordi garantikravene legges på hverandre ved nye boligprosjekter i 5-årsperioden. Virkningen av dette er at er nå i ferd med å vise seg, og i første rekke for de mindre bedriftene. Det er grunn til å frykte at mange mindre byggefirmaer ikke vil klare å stille garanti fremover. Dette kan bety at firmaet må legges ned, og at det særlig vil, og dette kan særlig gjelde i distriktene. Indirekte, president, kan vi også få se konsekvensene i form av dyrere og tregere boligbygging. Kostnadene ved garantiordningen skyves altså til forbruker i form av dyrere boliger. Dersom garantiordningen hadde gitt forbruker tilstrekkelig sikkerhet, kunne vi forstå at regjeringen mener det er så viktig å opprettholde endringen i garantibestemmelsen. Men slik vi ser det, så gir ikke garantiordningen, heller ikke etter at den ble skjerpet, tilstrekkelig beskyttelse. De som i første rekke sviktes er de forbrukere som har størst behov for vern, nemlig de som opplever at boligfeilene er stor. Selv om det ikke skjer ofte, hender det at vi ser feil i millionklassen. Slik forslagsstillerne ser det, bør derfor garantiordningen erstattes med en forsikringsordning. At forbruker sikres gjennom forsikringsordningen vil ikke bli noe særnorskt, og slike ordninger er kjent fra blant andre Danmark. En forsikringsordning, president, kan sørge for raskere og billigere boligbygging, samtidig som det kan forhindre at mindre byggefirmaer må legges ned eller ikke kan bygge i det omfang de har potensial til, som gir forbrukerne bedre rettigheter ved feil på bolig. President, Fremskrittspartiet og Høyre foreslår at det snarest fremmes et lovforslag om å erstatte bostadoppføringslovens garantiordning med en forsikringsordning som sørger for et sterkere forbrukervern, samtidig som de negative konsekvensene i form av egenkapital og lånevanskeligheter for byggenæringen reduseres.